Det har vært mye ferd med den der lille kulen med gøkkeren din. Ja. Kommer jag köra bil? Och taxi. Jag tror jag håller upp bak skolan. Är det klart nu? Jeg kan ta... Det gikk jo bra det. Ja... Kunne vært verre. Skikkelig. Ja, fin parkering. Ja, propellen knakker ikke engang. Å nei, å ta den. Jeg har ikke knekt propellen engang. Er det noe?